Your vagina is a self-cleansing muscular tract with over 50,000 nerve cells ready to act. In fact, 6.5 inches side to side and with a pH value of 4.5. Ja, der var det en del nyheter som vi fikk fra Ylvis-brødrene forrige gang de var på TV, og denne videoen har jo gått verden rundt. Ja, til og med kjendisblogger Perez Hilton har jo sagt at han er veldig fan av Ylvis-brødrene. Det er vi også, men de skulle jo egentlig ha vært her nå. Du får straks høre hvordan familien til Bård i hvert fall hadde en utrolig hektisk morgen i dag. Could have been love, den helt nye singelen fra Aerosmith. Frokostgjesten serveres av bakevareleverandøren Hatting. Ja, bare litt forsinket, så har vi nå fått besøk av brødrene Ylvis, Åker, Bård og Vegard. Velkommen hit. Tusen hjertelig takk. Takk. Bård, vi skjønner at du har hatt en litt tøff morgen. Det er jo sånn da. Familiefar våkner 2 timer for sent. Og bare til et helt stille dødt hus. Du vet at en skal være på fotosession i barnehagen, og en skal på leirskole, og en skal... Så i det hele tatt, det er action. Det er på leirskole til, men hvordan gikk det? Nei, du, det gikk fint, men hun midterste, hun røk på 1 time for sent. Ok, og fotograferingen? Fotograferingen, der var fotografen nå for sent, så det gikk over bra. Så bra, men hvordan, det der halve sekundet i det du... Nei, det er så jævlig. Jeg lover å si jævlig på radio. Ja, det er for sent. Når du liksom bare innser at, ok, her skulle det stått 06 et eller annet, her står det 08 et eller annet. Det er jo en forferdelig følelse. Og jeg har den ofte. Men hvordan er du da når du først forsover deg? Tar du deg likevel tid til å gjøre alle de tingene du ville gjort om du stod opp til vanlig tid? Nei, jeg stinker. Det kjenner jeg. Ser ikke bra ut. Så. Er det det som lukter her? Nei, men altså. Et eller annet som Revyræv. Vegard, har det alltid vært et problem med lillebror, eller er det... Han er ikke den som er kvikkest, det kan jeg si. Altså sånn som i dag, så har jeg forberedt meg på at vi skulle sitte her og snakke om at jeg var for sen. For jeg kom jo inn 40 minutter for sen her. Ja. Fordi at men jeg var jo ordentlig, jeg bestilte taxi, og Oslo Taxi bare sviktet meg totalt! Så jeg har bare stått og ventet på taxi, og tenkte, ja, dette er jo helt forferdelig, jeg kommer alt for sent. Mens innerst inne så vet jeg jo det at sjansen for at Bård slår meg i å være enda mer miserabel er jo alltid til stede. Og han leverer jo. Kommer vi godt ut av dette? Veldig på en litt rar måte. Men er det ikke egentlig litt godt, Vegard, å ha en som på en måte alltid er litt verre enn deg? Ja, det er godt å ha en som alltid undergår meg. Sånn var det bare 3 år i ditt liv du måtte ta skylda selv. Ja. Men der sitter du med mobiltelefonen i hånda. Det er jo den store iPhone-lanseringsdagen i dag, må vi anta, når Apple sier at nå må det komme. Det ser ut som dere begge to er Apple-fans. Ja, det er jo derfor vi er her. Det er jo stor dag i dag. Og vi skal snakke litt om, vi er ekspertkommentatorer. Ja. Og hva tror du, hvordan blir den nye iPhone 5? Du vet hva, det var noe jeg elsket. Det var at de har drapert dette her konferansesenteret der de skulle ha denne her, hva kaller man det? Keynote. Ja. Med en slags et teppe med noen farger på, ser helt anonymt ut, helt greit, med det eplet på midten. Og så var det en geek som hadde gått inn og tatt bilder av det, og så hadde han presset sammen hele bildet, sånn unaturlig mye. Og da hadde han fått frem at det var ikonene på den nye telefonen, og det viste seg at det var flere i bredden. Altså, det blir en større skjerm. Oi. Og minst en av dere skal kanskje få dere en ny en, for hva har skjedd? Nei, altså... Du, jeg skal søre meg snart av den, hvis du ser på Hvem er det som har gjort noen en tjeneste, sier jeg? Ja, min er jo knust og herpet, og det er fordi min bror slåss med min kone. En natt. En natt, ja. Det høres jo veldig mørkt ut. Er det slåss de kaller det? Ja, Vegard har bitemerker etter min kone fremdeles på armen. Dette høres mørkt ut. Ja, men livet er av og til mørkt. Det synes jeg man skal være åpen på. Her kunne vi selvfølgelig fulgt opp og ville vite mer, men sånn er ikke vi. Nei, du vil ikke vite det. Vi bare ringer Se og Hør, vi. Ja. Men det er jo ikke bare iPhone-lansering i dag. Dere har også premiere på nytt show, og vi skal snakke mer om det straks. Angels og Robbie Williams. Hva som ringte nå da, Bård? Du selv, Vegard. Nei, det var min kone. Jeg vet ikke om jeg måtte si jeg er på radio, jeg må legge på nå. Ja. Det var profesjonelt. Skru på P4, må du si. Ja. Og TV-program i kveld? Ja. 21.30 på TV Norge. Fantastisk. Det du snakker om i morgen. Er det det, og hva skal vi snakke om i morgen da? Det skal vi snakke om wow, amazing, they did it again. Radioresepsjonen er gjester, og Victoria Winge.
Og jeg trodde du skulle si Ja, nå ble jeg veldig skuffet. Victoria, Ja. men det får bli en annen gang. Ja, du må gjerne komme Og så inn. er det en ny, etter hva jeg skjønner, så er det jo en rask mann som har forlatt dere, men det kommer en ny ukjent stjerne med, eller? Ja, litt, han er ikke ukjent, egentlig. Man kan ikke si ukjent, men han er ikke så veldig kjent her i Norge. Hei. Hvem er han? Han heter David Batra, og han er en svensk komiker som vi har elsket i mange, mange år. Som menneske. Som menneske. Som komiker er sånn helt midt på treet. Men som menneske. Fantastisk menneske. Fantastisk. De vaflene han lager. Nei, vi tenkte at det finnes ikke noe bedre på en måte på talkshow-sidekick-fronten enn Kalle i Norge. Så i stedet for å få inn en sånn fresking som vi skulle lære opp, og som ikke hadde noen sånn spesielle tanker om sin egen komikk, så tenkte vi, søren, vi går ut til utlandet. Så vi reiste til Sverige og fant han da. Det var bare flaks, vi har vært fan av han lenge. Men han kunne. Og svensker er vel litt billigere arbeidskraft også? Ja, det er det greit. Til og med når du må fly de over frem og tilbake, så blir det billigere totalt sett. Det var en del polske og filippinske alternativer, men det endte altså med en svenske. Ja. Men nå skal dere få prøve dere på noe annet, for dere har jo uten tvil lært hverandre å kjenne på gode og onde dager som brødre gjennom alle år. Og i den anledning så lurer vi på hvor godt dere egentlig kjenner hverandre. Vi har samlet en del sitater som en av dere har sagt, men hvem var det som sa det? You have the first option, pass it please. I'll play. Hvem sa dette? They're making a miniseries out of it. Og vi kan jo begynne med det første sitatet. Hvem sa dette? Hvis jeg måtte spist middag med en internasjonal kjendis, ville jeg valgt Angelina Jolie. Det høres litt ut som sånn Vegard-ting å si, for at han kan plumpe ut med sånne sleazy, ikke gjennomtenkte ting. Det er faktisk helt riktig. Det var Poeng Vegard. der. Oi, vi skulle hatt en Sleazy, lydeffekt. hun er jo Veldig hun er jo bra. et hyggelig menneske. Jo, men det er litt for enkelt. Ja, det var litt banalt. Neste. Det må jeg Den neste er litt aktuell i dag, vil jeg si. Ja, lukt er det verste jeg vet hos andre mennesker. Det kan godt være meg. Det var deg som ikke har dusjet i dag, ja, Bård. I barnehagen da jeg var liten, kastet jeg sand i ansiktet på en jente bare for å få gleden av å trøste henne etterpå. Det var meg, Det- og det var digg. Også riktig, det var Vegard. Og det er nok Pip som er den morsomste broren av oss. Jeg er best på alt det andre. Det må være Vegard som har sagt. Det må for jeg være er meg jo som mot- sagt. Riktig igjen, Hva er alt det altså. andre som du er så god på, da? Registrering av ting på internett, lage logins. Det er Excel. mye internett-ting. Stille vekkerklokker. Ja, Det er jo ikke jeg Bård så produserer god all musikken, produserer all TV-en, produserer alt. Bare litt vittig. Skal vi ta en til? Hvis jeg var kulturminister, så ville jeg fått vekk blokkfløyta fra barneskolen. Ja, den tar jeg gjerne på Det er meg. Bård. Det er Bård. For det er Helt sagt riktig. med litt sånn charm og vittighet, og der har du meg, vet du. Ja, mens jeg elsker blokkfløyte. Går det an å elske blokkfløyte? Det er ja. Ja. det går an. Når Ok. spilte du sist på blokkfløyte? Nei, det er noen år siden. Altså, kontoret vårt i Bergen, der hadde vi noen blokkfløyter liggende. Her kommer en sann historie. Sidekicken vår han ble fritatt fra blokkfløyteundervisning i Sverige fordi at han har for små fingre til å dekke hullet. Det er jo fantastisk! Se her Her har vi en blokkfløyte. Vær så god, Ok. Vegard. Ja, få Fra høre. rekvisittavdelingen vår, som er utrolig stor. Nå skal vi høre Vegard Yløs Ok. på blokkfløyte. Ja, dette er så imponerende at det er ikke morsomt engang. Nei, det er bare lompent. Utrolig. Han bare tar blokkfløyten og setter i gang. Nå tror dere sikkert at dette er lenge forberedt, men det var det Hey, ikke. det var veldig bra, Det altså. som jeg synes er gøy med blokkfløyte, det skal jeg bare tørke vekk slevet til min bror, at når du spiller sånn vanlig rett frem, så høres det lame ut. Sånn. Hvis du legger sånn sidelengs, så blir det veldig sånn. Og det ser veldig proft ut også når du holder den litt sånn på siden. Ja. Steinar Ofsdal hadde han alltid på siden, som vi sa. Ja, Det er jo et gammelt uttrykk. Bare hør på den gamle platen Hattrick. Ja. Dagens anbefaling. Noen hver som har noen på siden her, skjønner jeg. Det var veldig veldig hyggelig at dere kom til slutt. Takk for at du fikk komme til slutt. Programmet i kveld. Frokostgjesten ble servert av bakevareleverandøren Hatting.